Jeg prøvde å sminke meg i dag. Det er ikke noe sånn, se, jeg har sminket meg i dag, det er, jeg har prøvd å sminke meg i dag. Når man lever under en pandemi, så driter man jo i å sminke seg, og det ser man jo at jeg ikke har gjort på en stund, fordi this is not good. I dag så tenkte jeg at vi skulle irritere oss litt. Det er 11 måneder siden forrige video, så da er det på tide. Jeg vil jo si at disse videoene her var med på å forme YouTube-kanalen min. Jeg ble jo sett på som en sur og bitter sexfiksert person. Noe jeg kanskje er. Og da kan man jo få brukt det til noe hvertfall da. Jeg har ramset opp litt over 20 greier som irriterer meg. Kommer sikkert på flere underveis, så det er bare å sette i gang. Den første tingen som irriterer meg, og som kanskje er en litt sånn upopulær mening, det er tagging i Insta-story. Dette her er jo noe alle gjør. Om du lager en bursdagskollasj av noe slag, skriv på en tag sånn at vennen din kan reposte. Men grunnen til at jeg tror dette irriterer meg, er fordi at folk velger å tagge i håp om å bli repostet, sånn at de får flere følgere. Enkelte ting trenger man ikke å tagge hverandre i. Altså sånn for eksempel, hvis jeg skal reposte, for eksempel Victor da. Jeg skal reposte et bilde fra Victor sin feed ved å legge det ut på story. Dette har jeg gjort et par ganger, fordi har du en venn som ser så bra ut, da må vi få det ut til så mange som mulig. Se her, ikke sant? Men hvis jeg da skulle skrevet, tenk å ha en så fin venn, og så ser du nedi venstre hjørne at det står en liten skrift, sånn at Victor Sotberg. Skjønner dere hvor jeg vil hen? Sånne ting irriterer meg, og det er så lett å se, og det er så lett å gjennomskue folk. Altså, enkelte ting er sånn når du er med personen, og tagge, det er på en måte noe annet, men når du på en måte... Ja, dere skjønner hva jeg mener. Det er irriterende, og ja. Neste ting er sånn usynlig show-off. Sånn der, du ligger på stranda i Bali, sånn pre-corona da, selvfølgelig. Med en cola liggende ved siden av deg i solstolen, inntil kroppen din i bikini. Og så skriver du, åh, cola i denne solsteken er så deilig, når man ser at det ikke er det du prøver å vise fram. Sånne ting er irriterende. Det er sånn, det er fint. Jeg er stolt av denne, for faen. Vis deg fram, vis blyglepper for alt jeg bryr meg. Men ikke lat som at det er det du ikke prøver å vise fram. Neste ting som irriterer meg er folk som går tilbake på ord. Du kan stå og ha en diskusjon med noen, så går det et par dager, og så begynner du å diskutere om dette igjen, og så sier de sånn, nei, det har ikke jeg sagt. Så sier de noe annet, og så sier jeg, men du sa jo det motsatte for 5 dager siden. Og så sier de sånn, nei, det har jeg ikke sagt. Og da er det sånn, jo, det gjorde du. Stå for alt du sier, så slipper du å måtte huske på alle løgnene dine hele tiden. Fordi da blir man veldig sånn, neste gang man handler i en diskusjon, så er det sånn, mener du det du sier nå? Eller er det bare noe du sier for at om en uke så mener du noe helt annet? Det er dritslitsomt, det er ikke minst irriterende med sånne mennesker. Uhyggelige mennesker som jobber i butikk er noe av det mer irriterende man kan se. Du har valgt å skrive en søknad, du har gått til butikken, levert fra deg søknaden, sagt jeg vil gjerne jobbe her, du har skrevet i søknaden om hvorfor du er en god kandidat til å få denne jobben, og når du endelig får jobben, så setter du deg ned i kassa, så er du uhyggelig! Jeg skjønner at man ljuger litt på CV-en, men det får da faen meg være grenser. Når ansatte i kassa ikke spør meg om pose eller kvittering, så sier jeg ja takk pose. Bare for å gjøre et poeng, fordi jeg blir så irritert. Hardplastemballasje. Finns det noe mer irriterende enn at du trenger en saks, så du svetter deg gjennom hele butikken, og så finner du den endelig, og så når du kommer hjem, så får du faen ikke til å åpne den. Og det du driver og skal prøve å få brukt denne kniven eller denne saksa til, det går ikke, fordi det er i samme fuckings hardplastemballasje som den jævla driten du skal åpne i første omgang. Plystreneser. Det er irriterende, og det er irriterende for meg, fordi at jeg klikker av gjentagende lyder. Jeg vet ikke om det har noe med ADHD-en min å gjøre, eller om at jeg bare er kvinne og irritert generelt, men det, så det er så irriterende. Når du trykker feil på et Bluetooth-device, når du skal koble til Bluetooth-en din, og mobilen prøver å koble til en eller annen høyttaler i
Asia. Og så tar det 50 sekunder mens den her prøver å koble til og koble til. Men så kommer du på det når du trykker at det var feil, eller så trykker du feil. Og så, nå må jeg vente et minutt liksom, før iPhone klarer å skjønne at det device ikke er i nærheten. Så tar det jo 100 år. Det her er et problem. Det er et problem fordi det skjer meg ofte. Du skal ut og løpe, så trykker du feil, og så kan du ikke begynne å løpe enda. Fordi at AirPods prøver å koble til noe i Alta, ikke sant? Så må du jo vente et minutt. Og så, ja, der var det riktig. Ok, ja, da kan vi begynne å løpe. Det her er kanskje noe som irriterer bare meg. Men det kan også irritere andre offentlige personer, da. Men når du har litt følgere på Instagram, så er det ganske mange som tror at ikke du får med deg ting. For eksempel, hvis det er vinn denne påskeskillingen og 10 000 kroner, tagg 5 av dine nærmeste venner, sånn at de også kan melde seg på. Og så ser jeg mitt navn sammen med Agnete og Amalie. Man kan se det. Er du inne på riktig tidspunkt, så kan man se det. Og det skjer ofte. Og jeg vet at jeg bare kan lukke appen og sånn, men det irriterer meg også fordi det står tagg 5 venner. Venner! Hvis du først skal melde deg på en konkurranse hvor du vinner noe, gjør det edelig og ærlig, sier jeg bare altså. En annen Instagram-irritasjon jeg har, det er de bottene som går rundt. Vi har kommet så langt inn i kreftforskning, men det å fjerne fuckings Hello, skal vi dele bilder på Instagram, det går ikke an å få bort. Dritter til henne. Folk som kommer er alt for sent. Så sånn hangouts hjemme eller på restauranter eller noe sånt, og så sier de ikke ifra. Her sitter jeg og har bursdagsselskap, og så kommer du en time senere liksom, og så bare sier du ikke ifra. Folk som har på tastelyd når de skriver på mobilen. Det her er de folkene som gjør sånn her med ketchupen over friesen. Ketchupen skal i en liten dutt ved siden av, skal du dyppe friesen. Dyppe! Folk som ler skikkelig høyt, som spesielt sånn når du drikker og har fors for eksempel, så er det sånn står sånn oppe i trynet ditt. Fish, ha deg ut av huset mitt. Veganere. Jeg synes det er fint, altså. Det dere gjør, og det dere står for, og at dere klarer det, og at dere ser et sunt forhold til det, fordi det er jo sunt og sånn og sånn. Jeg synes det er fint. Det er enkelte. Enkelte veganere som jeg følger, som er sånn der, så og så mye er det bra å spise plantebasert. Dette er grunnen til at det ikke er bra å spise kjøtt og sånn og sånn. 5 ganger i uka, og det er sånn der, prøver å gi skikkelig dårlig samvittighet til de som velger å ikke leve på den måten, og som bare trykker på, se hva du spiser. Dette er det du egentlig spiser. Vil du ha drept dyret selv? Nei, da skulle du ikke ha kjøpt kjøtt. Det blir så ekstremt mye, og det er slitsomt, og da velger jeg å avfølge. Men som sagt, jeg synes det er fett at dere er veganere, det har ikke noe med det å gjøre, det er bare det der prakkinga på de som velger å ikke ville leve på den måten. Det gjør meg irritert, så forbanna irritert. Folk på butikken som sier, jeg har bare denne ene tingen her, kan jeg få gå foran deg? Jeg har dårlig tid. Da skulle du kommet 10 minutter før hvis du har dårlig tid. Jeg skal ikke plage seg av at du ikke klarer å holde tida. Jeg har ikke peiling på hvem du er engang. Jeg sier jo selvsagt ja, fordi jeg er en hyggelig person i motsetning til deg, og stepper til siden og lar deg gå fram. Greit, men riv her produkter. Riv her og rive der. Men det går jo ikke an å rive der. Det går ikke. Du spør om hjelp fra andre personer. Klarer de det heller? Nei. Har de kjempestore muskler? Ja. Men klarer de det for det? Nei. Nei. Riv her produkter. Skjerp dere. Vi trenger produkter som det faktisk går an å rive opp. Og som du ikke kutter deg på fordi det er så hardplast. Dominerende mennesker på fest må være noe av det verste jeg vet om. Du sitter og har en hyggelig samtale og drikker litt vin. Og så kommer det en eller annen gjeng på tre som Lars, beste! Penna i børet! Skruer opp musikken! Kom igjen! Ikke sant? Du vil jo ta det nærmeste møblet du har og slå det med huet. Jeg har partyfaktor, det er ikke det. Det er bare det at det er så irriterende når man ser at det sitter folk og prater. Og så kommer noen og bare tar skikkelig over, og det er så liker de ikke. Liker de ikke i det hele tatt. Menn som skriver, ikke alle menn, på sånne poster på Instagram om voldtekt og ting som det der. Nei, det er ingen som har sagt at det er alle menn heller, men her er du en del av problemet som heller velger å beskytte framfor å faktisk havne i debatt og få informasjon om hva som skjer i livet. Du er en del av problemet. Vekk med deg! Ingen, bortsett fra mannfolk som tenker akkurat som deg, liker den. Ingen andre mennesker tenker, ja, nei, det er sant, det er faktisk ikke absolutt alle menn, du har helt rett. Ingen tenker sånn. Når vi alle blir bedt om å elske oss selv, og når vi gjør det, så er det feil. Elsk deg selv. Nei, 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 ikke så mye, det blir ekkelt. Hvis du er en av de personene der, synes jeg synd på deg, finn noe annet å tenke på. Altså, det er jo slitsomt. Hardt.
smør. Hardt smør må være det mest irriterende og mest idiotiske skapt på denne planet. Smør til for å stå i kjøleskap. Enkelte smørtyper blir så steinharde at når du tar det på brød, så river du med alt av brød. For smøret bare tar med seg brød og bare... Og så sier noen, mikroovne det litt. Jeg kjøper jo ikke smør for å putte det i mikroen i 2 sekunder fordi det blir for hardt. Da kjøper jeg jo heller et smør som er like smøremykt hele tiden. Det er idiotisk. Brelett. Mykt. Bremykt. Brelett. Det er den gule. Det er den verstingen. Mennesker som begynner med setningen som ikke for å være frekk. Nei vel, hva er det for å være da? Hyggelig. Ikke for å være frekk, men du ser ikke så bra ut i dag. Nei vel. Var det for å være hyggelig da du sa det? Var det sånn at jeg skulle se meg selv i speilet som om jeg ikke hadde gjort det fra før og tenke oi, ser ikke så bra ut i dag? Det var fint du sa, da går jeg og skifter. Naive mennesker, det er irriterende. Dere får oss drept, naive mennesker. Vær litt kritisk. Folk! Folk, kan man kalle det folk? Folk som reklamerer for inngrep, og det er tanngreiene har tatt helt av. Det har fått så mye oppstyr i media med det her tanngreiene nå. Og så er det faen meg en idiot til som slenger seg på. Vil dere se video? Det dere Ex on the Beach-mennesker ikke forstår, er at de som har vært i dette gamet her lenge, har klart å oppbygge seg en sånn ja, dette skal man ikke gjøre fordi det påvirker. Det påvirker. Men mennesker som har fått den der plutselig 100.000 følgerskaraen på Instagram, tenker at det eneste nå er at nå kan jeg få masse gratis, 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 gratis. Men dette skal legges ut. Dette her er det 12 og 10 og 8-åringer som sitter og ser på, som ser at de har en skjev tann eller at de har en liten pupp fordi de er 9 år. Og tenker at det er noe feil med de. Dere ødelegger barn, og jeg blir så forbanna på mennesker som dere. Æsj! Jeg håper tennene deres rotner til helvete. Og jeg håper at puppene deres sprekker. Rumpa også. Gjør hva faen dere vil med kroppen deres, men slutt! Og normaliser og dra til utlandet og fikse på utseendet. Faen heller, altså! Helvete, hvor noe drittmennesker dere er. Æsj! Fisj! Ja, jeg tror vi gir oss. Jeg tror vi gir oss for denne gangen. Det var deilig å få det ut. Jeg håper at dere likte videoen. Gjerne kommenter i kommentarfeltet om dere er enige i noen av disse irritasjons... Fy faen, hvor jeg drypper det! Skriv i kommentarfeltet om dere irriterer dere over noe av det samme som det jeg gjør. Og så snakkes vi i neste video. Og slutt å operere dere og legge det ut på Instagram. Ekle mennesker.